Jeg jobber som klinisk applikasjonsspesialist i helsevertikalen vår. Og har vært her siden 2011. Har lang bakgrunn fra helsesektoren. Jobbet på intensivavdeling på Oslo universitetssykehus. I klinikken der, og med kvalitetsforbedring og fagutvikling. Her i Evry så har jeg vært så heldig å få lov til å jobbe med store anskaffelser. Anbudsprosesser på elektroniske kurveløsninger. Jeg har også fått jobbet med utvikling av løsning, og selvfølgelig også da de gangene vi har vært så flinke og vunnet med innføring av IKT-systemene i helsesektoren. Så det har vært kjempespennende. Og det også er tema for i dag. Vår erfaring er at innføring av kliniske IKT-løsninger er veldig store og komplekse prosjekter som berører et stort antall brukere, og i stor grad påvirker måten brukerne jobber på, og krever i stor grad endring. Så det er på en måte vårt tema i dag. Og som en start på det, så vet jo de fleste at helsetjenesten og spesialisthelsetjenesten spesielt har de siste årene har investert store ressurser både på å anskaffe og på å innføre kliniske IT-løsninger. Blant annet så er jo de kliniske og pasientnære løsningene, altså den elektroniske pasientjournalen, som har vært gjenstand for kraftig modernisering og standardisering de siste årene. Og dette inneholder gjerne den tradisjonelle PAS-EPJ-løsningene. Det inneholder labsystemer, det er andre støttefunksjoner, kliniske løsninger, men også da kurve- og medikasjonsløsninger som særlig de regionale helseforetakene har anskaffet og innført de siste årene da. Disse løsningene skal også virke i samspill, og kravet er at løsningene skal på en måte dekke hele pasientforløpet, nærmest fra krybbe til krukke, for å si det litt flåsete. Både polikliniske konsultasjoner, akuttmottaket, dagbehandling, kirurgi, intensivbehandling, alle ulike typer sengeposter, både kirurgiske, medisinske og psykiatriske. Og også selvfølgelig favne overgangen og inn mot primærhelsetjenesten. Noen helseforetak har sågar også nå forsøkt å favne det da, i en plattform, en helsejournal for alle innbyggerne i regionen. Og alle overflyttinger mellom avdelinger, alle overflyttinger mellom foretak er jo selvfølgelig kritiske, så disse prosessene er veldig spennende å jobbe med og viktig å favne i disse løsningene da. I særdeleshet, som sagt, så er jo løsninger for kurve og medikasjon et veldig viktig område som har vært fokus på de siste årene. Det ligger veldig store gevinster og muligheter i å modernisere og standardisere disse. Og det er store, tunge anskaffelsesprosjekter som helseregionene har holdt, som tar helt opp til et år. De er viktige og krever store ressurser både av foretakene og av oss som leverandør. Og vi lærer veldig mye på veien i disse prosessene. Og selve innføringen altså er i seg selv som sagt veldig komplekse prosjekter med mange områder for risiko som bør identifiseres og kontrolleres for at innføringen skal være vellykket. Vi kan i stor grad si at innføring det er ikke bare å implementere et system, det er i mye større grad et endrings- og organisasjonsutviklingsprosjekt vi snakker om her. Store investeringer stiller også høye krav til måloppnåelse og nytteeffekter. Dette gjenspeiles både i forespørselen og under anbudsprosessene med foretakene. Og det stilles også krav til at det lages gode gevinstrealiseringsplaner. Foretakene er ikke interessert i å investere masse penger hvis ikke man får det tilbake, og fokuset ligger på selvfølgelig økt kvalitet i dokumentasjonen, som igjen vil føre til støttede beslutninger, bedre behandling, økt pasientsikkerhet er i særdeleshet i fokus her. Man vet at det skjer veldig mye skader, mye alvorlig avvik på grunn av mangel på informasjon i viktige prosesser.
Selvfølgelig er også fornøyde brukere viktig her. At brukerne er fornøyd med løsningen og oppfatter den som en støtte istedenfor en hemsko i måten de jobber på. Selvfølgelig også er besparelser og gevinster noe man kan høste etter hvert når man har brukt løsningen. Så ved siden av å gi de ansatte en integrert løsning og skaffe seg og se all informasjon i, så skal de også dekke alle ulike klinikeres behov, og i tillegg være en plattform for tilpasning. Litt om løsning for kurve og legemidler, for dere som ikke er veldig, har veldig mye innsikt i det. Men det er altså løsninger vi snakker om som samler og presenterer informasjon, relevant informasjon som klinikerne bruker i pasientbehandlingen. Den bør være konteksttilpasset. Den må passe til de ulike pasientforløpene, til de ulike avdelingene og brukerne. Både fra akuttmottaket, gjennom operasjonsavdelingene, dagbehandling, poliklinikk, sengeposter, som jeg nevnte i sted, er relevante. At disse får informasjon presentert som er relevante for dem. Så vi har da sammenstillinger av for eksempel legemidler, laboratoriesvar, observasjoner, tiltak som skreddersys ulike prosesser, så man eksempelvis kan få den informasjonen man trenger når man skal vurdere pasientens infeksjonsstatus, styre og regulere blodsukker, koagulasjon osv. Og dokumentere at tiltak har effekt. Integrerbarhet er også ekstremt viktig her, at løsningen kan hente inn informasjon fra labsystemer, hente informasjon fra medisinsk-teknisk utstyr, som jo i stor grad brukes på sykehus, og i særdeleshet i akuttforløpet, der det høstes inn en hel mengde informasjon som presenteres da for brukeren. Dette er i seg selv en stor endring i måten å dokumentere på og skaffe seg informasjon på. Så selve løsningen i seg selv, og hvordan man ser informasjon, ikke minst, og hvordan man dokumenterer, fører egentlig til ganske store endringer. For eksempel i legemiddelprosessene, der man må dokumentere og gjøre en god del mer enn mange har gjort i praksis. Så dette er viktig å ta tak i og lære opp brukerne til det. Et sykehus, et helseforetak som allerede har kommet langt i bruk av kliniske IT-løsninger, det er sykehus i Østfold, som alle vet. Med sykehuset på Kalnes som selve prestisjesykehuset i foretaket, så ble det nylig ratet ganske høyt på den anerkjente MRAM-skalaen til HIMSS. De er på nivå 6 av 7, hvilket er best i Norden og blant de beste i verden. Og i denne rangeringen så ser HIMSS hovedsakelig på bruk av kliniske IT-løsninger for å øke pasientsikkerhet. Og dette er nærmest fjernet den papirbaserte dokumentasjonen på sykehuset, gitt leger, sykepleiere og klinikere en konsolidert løsning med tilgang til riktig og informasjon av høy kvalitet. Og det er jo vesentlig for god pasientbehandling. Det for å bevege seg fra 6 til 7 for sykehuset nå, der ligger det krav om å gjenbruke informasjon til analyse, for eksempel, fagutvikling og forskning. Og det vil nå etter hvert sykehuset i Østfold samle på seg masse verdifull informasjon som man kan bruke til organisasjonsutvikling, for eksempel. Men verdens beste løsning hjelper ikke, selv om ikke brukerne er fornøyde med den og tar den i bruk. Så all honnør til sykehuset i Østfold, som har stått knallhardt på. Det har vært innflytting i nytt sykehus, det har vært nytt utstyr, nye løsninger som skal tas i bruk. Og dette er utfordrende for klinikerne, men de har kommunisert en tydelig visjon, høye mål underveis, og klart å få med seg ansatte på denne reisen. Vi har hele veien møtt motiverte medarbeidere som har gjort både tilpasning og innføringen vellykket. Så all honnør til sykehuset for det. Når det er sagt, så har det også vært utfordringer underveis. Det er det. Og de fleste av disse er jo relatert til kjente risikoområder. Og basert på dette så har vi jo gjort noen erfaringer og gjort en jobb i forhold til å kartlegge disse, som vi straks skal komme tilbake til.
Litt i utgangspunktet for dette med håndtering av risiko og trusler. Alle risikoområder bør kartlegges og vurderes nøye. Ulike foretak har ulike toleranser eller appetitt for å si det sånn, for risiko. Og det er viktig å definere hvor grensen går og hva slags risiko vi snakker om for å kunne kontrollere den. Dette er, som de fleste av dere ser, standard prosjektmetodikk, men vi ser allikevel i mange av prosjektene at dette blir dokumentert under initieringen av prosjektet i dokumenter, men i mindre grad fulgt opp kontinuerlig underveis, slik at disse scenarioene for risiko har en tendens til å slå inn gang på gang, fordi man ikke fortløpende håndterer det underveis. Og det er derfor vi anbefaler at endringsledelse er en integrert del av enhver planlagt endring, og gjennom alle faser i disse prosjektene. Da. Ut fra vår erfaring i våre oppdrag da, i prosjekter i helseregionen i Norge, så har vi følgende kategorier for risiko, som dere ser på denne foilen her sånn. Dette vil gjelde for innføring av andre kliniske IT-systemer også, både i spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten. Relativt generiske risikoområder. Hver av disse inneholder et stort antall scenarier, med både en risikovurdering på hver av disse og mulige tiltak. Dette har vi ikke tid til å gå inn i nå, men vi skraper allikevel litt i overflaten, slik at dere ser litt hva dette handler om, da. Det er viktig at både sannsynligheten og alvorligheten defineres tydelig, og at nivået for akseptabel risiko settes og gjengis da, for eksempel med disse fargekodene her. Her bare ganger man sammen sannsynlighet og alvorlighet, og får da ut et tall der man definerer på forhånd hva som er akseptabelt. For eksempel det med grønt, det her er lav risiko, det tolererer man i disse prosjektene, mens rødt er helt klart områder der man må iverksette, planlegge for å iverksette tiltak når risikoen slår. Jobbe med det underveis. Risikoens nærhet i tid er også vesentlig å vurdere. Det er også noe man noen ganger glemmer. Her ser dere en matrise over scenarioer innenfor et gitt risikoområde. Med hver sine risiko, dette er scenarier som jeg peker på her, dette er risikovurderingen, dette er den totale risikoen og mulige tiltak. Jeg har laget det såpass lite at dere ikke skal klare å lese det, slik at vi ikke borer oss ned i detaljer. Men til høyre så står det et utvalg highlights, kan man si, hvis man kan kalle risikoområder det, og om hva vi oppfatter går igjen da. Det er viktig med tydelig ledelseforankring, tydelige sponsorer og kliniske ledere helt fra styringsgruppa og ned i prosjektgruppa. Viktig med brukerinvolvering. Veldig viktig å ha med leger, sykepleiere, farmasøyter og alle brukere som skal bruke, brukergrupper som skal bruke løsningen. Dette må være folk som medarbeiderne hører på, som de har tillit til. Ekstremt viktig. Det er viktig å definere og prosedyrefeste den nye måten å jobbe på, slik at det er definert og godkjent i foretaket før man starter opp. Dette har vi jobbet mye med, blant annet i Helse Nord. Helse Nord har gjort en kjempebra jobb med å definere de nye måtene å jobbe på med elektronisk kurve i samspill med andre systemer. Dette ser vi er et område som slår inn hver gang klinikerne begynner å bruke løsninger. Selvfølgelig er det viktig å tilpasse løsningen, så løsningene bør være tilpasningsdyktige. Og så er det opplæring som alltid går igjen. Ikke nødvendig klasseromsundervisning, store auditorier og sånn. Erfaringene, forskning sier der at man får ikke med seg noen ting, så det er viktig å kjøre scenarioer, simulering, oppfølging i praksis og gjentagelser her sånn. Vi kommer litt tilbake til det etterpå. To ting som er viktig, det er litt teknisk, men å ha en god strategi for integrasjonsarbeidet, altså der systemer skal utveksle informasjon, det er ekstremt viktig å kjøre workshops med alle aktørene der. Det er vanligvis noe som forsinker et prosjekt.
Og i tillegg da klargjøring av infrastrukturen, som også er ekstremt. Så dette er mye, mange områder, mange scenarier for risiko, men en måte å kontrollere dette på er å inkludere endringsledelse over alle faser i prosjektet. Og ettersom vi har en egen enhet for dette, og vi har med oss Janni de Greis her i dag, så vil hun fortsette nå å fortelle nettopp hvordan god endringsledelse kan forbedre prosjektet. Ja, jeg jobber altså i den avdelingen i Evry som heter Business IT i Evry Consulting. Og der jobber vi blant annet med området endringsledelse. Da skal jeg fortsette på det som Thomas slapp, og se litt på, vi har bare noen få minutter da, men hvordan bruk av endringsledelse kan gjøre at vi lykkes enda bedre i disse litt krevende tingene i prosjektet. Vi kan starte med å se hva er det disse prosjektene ofte har til felles. Da har jeg satt opp noen punkter på skjermen. Som dere ser så er det, man får alltid en ny måte å jobbe på. Det er det som er hele endringen. Man får et nytt verktøy. Kanskje veldig mye mer informasjon. Som gjør at du skal jobbe på en litt annen måte, som krever opplæring. Man gjør ikke dette uten at det har blitt kommunisert på en god måte. Og man må også ta hensyn til at dette er ulike kulturer. Så om du innfører kurveløsning på ett sykehus, og det går veldig fint, så kan det kanskje være skjær i sjøen på et helt annet sykehus etter helseforetak, fordi det er en annen kultur, en annen måte å jobbe på, som man må ta hensyn til. Erfaringen fra sykehuset Østfold, det viser det at man måtte knytte veldig tett sammen ledelse, løsning, arbeidsprosesser og pakke dette sammen i endringsledelse for å få den effekten man har fått ut av. I Evry så bruker vi en metodikk som heter ProStyle. Der er vi sertifisert mange, og det er det som er kjernen i endringsledelse, sånn som vi gjør det her. En liten del av den metodikken, den heter ADKAR. Og det er akkurat ADKAR jeg tenker jeg skal bruke de minuttene jeg har å fortelle om. Fordi dette er hvordan mennesket påvirkes til å gjøre en endring. Og ADKAR, det er bare forkortelse for disse bokstavene på engelsk, som er awareness, desire, knowledge, action og reinforcement. Så skal jeg si kort litt om hvordan denne ADKAR-modellen kan hjelpe oss til å forstå hvorfor en person eventuelt ikke endrer seg, eller hvordan man skal få til en bra endring, som igjen gjør at vi får de gevinstene vi ønsker, og at vi får redusert de risikoene som man snakket om tidligere. Dette er ikke noe fasit, men det er en den har basert forskning, så den har noe for seg. La oss se på awareness, oppmerksomhet på norsk. Vi må få informasjon om hvorfor vi skal gjøre en endring. Vi må bli fortalt at vi skal endre sted å jobbe på, måte å jobbe på. Hvis det bare blir kredd ned hodet på oss, så er det stopp. Da er det resist. Da vil vi ikke. Det er helt naturlig. Vi mennesker liker ikke endring. Vi liker å fortsette med det vi alltid har gjort. Så når det skal skje et stort prosjekt, en stor innføring av en ny løsning, så må man informere. Og et av tipsene er å lage en god informasjonsstrategi og bruke den. Den skal ikke ligge i skuffen, den skal være et aktivt dokument som sier noe om hvem som skal få informasjon, på hvilket tidspunkt og på hvilken måte, og ikke minst i hvilken kanal. Så det er å kommunisere en tydelig hensikt med hvorfor vi gjør dette her. Neste punkt på ADKAR-modellen, desire, et ønske. Nå har vi fått informasjon, jaha, dette skal skje, sånn skal det bli, fordi da må jeg selv ha lyst til å være med på den endringsreisen. Jeg kan godt tenke seg at jeg sitter med armene i kors og tenker, dette her, det er ikke noe for meg, tror jeg. Eller så kan jeg bli involvert og bli tatt med i arbeidsgrupper, blitt hørt. Det skaper engasjement. Det er min arbeidshverdag, så kanskje må endres. Det er jeg interessert til å høre mer om, og være med på å påvirke. Ofte så glemmer man dette, når vi får sånne fancy nye løsninger som egentlig er så fantastiske, at vi glemmer helt at de menneskene som har den i bruk, det er ikke sikkert de synes den er så fantastisk, selv om vi selv synes det.
Og da er det viktig at vi får med oss mennesker, sånn at de sier, ja, dette her kan være noe for meg. Og det gjør vi ved å skape engasjement, ved å ja, jobbe tett sammen med de som skal være med, arbeidsgrupper og så videre. Nå har vi fått med oss folkene begynner å tenke, ja, dette her begynner å synes er bra, jeg med. Den reisen skal jeg være på. Men hva skal jeg gjøre? Hva skjer nå? Da må vi få kunnskap. Jeg må vite hvordan den nye arbeidsmåten skal være, hvordan jeg skal utføre jobben din. Det hjelper ikke at jeg vet at noe skal skje hvis jeg ikke vet hvordan, for da blir jeg usikker. Her må vi ha opplæring. Vi må ha ikke, som du sa, Thomas, store klasseromsundervisninger, at sitter det tørt og kjedelig, og man får høre at så skal du trykke der, og så skal du gjøre det der, og så ser du kurven. Her må vi faktisk, ja, vi må involveres litt mer enn det. Jobbe i scenarier og justiser og ja, rett og slett, og kanskje få testet ut i et type laboratorie. Det kan være en fin ting å gjøre. Så må vi også tilpasse opplæringen til de forskjellige rollene. Man kanskje, ja, dere vet hvilke forskjellige roller som skal inn i et kurveprosjekt. Det alltid fra lege, sykepleiere, det noe administrativt. Vi tilpasser opplæringen og de planene til de som skal utføre jobben. Og når du vet hvordan du skal gjøre noe, da kan du begynne å bli engasjert og ha lyst til å være med på den endringsveien. Nå vet jeg hvorfor jeg skal være med. Jeg vet hvordan min arbeidsdagen min skal bli. Nå jeg klar for å oppfylle. Da ser du, da spretter gullfisken fra den ene bål til den andre. Da kommer action. Nå er jeg i gang. Nå begynner vi å endre oss. Og da må vi igjen gjøre sånne scenarioøvelser. For nå begynner vi å komme godt i gang på den endringsreisen. Nå skal vi se hvordan dette kan bli i praksis. Da er det veldig fint å ha noen øvelser der vi kjører simulering. Vi tester ut i et ufarlig miljø. Hvordan kurveløsninger, hvordan ting fungerer. Da kan vi også få lov til å feile litt. Teste, og dette fungerer ikke helt. Da reduserer man litt det der stresset med hva som kan gå galt. Vi får testa ut nye arbeidsformer, rett og slett. Og det er det at det er viktig her da, at ledelsen også går foran og er med gode rollefigurer. Og at de ja, viser at dette her er faktisk en endring. Det er lov å kjenne litt på det ubehaget. Det er helt naturlig. Så igjen, dette med ledelsesforankring her også, og foran så gode rollemodeller, kjempeviktig. For man hører ofte på de som er sin neste overordnede eller leder. Jeg ikke sikkert jeg hadde giddet å høre så mye på en ekstern konsulent som sier at sånn og sånn blir det. Hvis jeg hører det fra min leder, så er det litt mer, da er det sterkt forankring. Sånn er det. Så kommer vi til det siste punktet på ADKAR-modellen, og det er reinforcement, eller forsterkning. Vi er jo sånn vi mennesker at ja, nå har vi endret oss, men det er ikke sikkert det blir er konstant. Nå synes jeg at det begynner å gå litt feil på den rutinen jeg måtte gjøre sånn og slik. Så jeg finner meg en liten sånn omvei. Det var smart for meg. Og så bare gjør jeg en litt manuell rutine ved siden av, men jeg har jo fortsatt gjort det jeg skulle. Da begynner vi å miste noe av effekten av den endringen. Så her skal vi følge med på, har den endringen vi har gjort, den nye innføringen av den nye løsningen, har den effekten som vi ønsker? Da må vi faktisk måle, da må vi gå til teste. Bruker vi den løsningen sånn som den var tiltenkt, eller har det startet til mange forskjellige måter og skrigler, kroker og omveier og ja, skinneprosesser, som man kan kalle det. Det å endre en atferd, det krever at du gjør det mange, mange ganger. Jeg ikke god på ski hvis jeg går 2 kilometer på ski, men hvis jeg går litt hver dag, så blir jeg veldig god. Så det her er at vi må gjøre ting mange ganger for at jeg skal sitte. Hva gjør vi da når man ser at den endringen som vi hadde håpet på, den begynner å liksom gli litt ut? Da må man bruke litt fisk og litt gulerot. Det er det metoden nå oppfordrer til. Og det er da rett og slett belønning. Eller at man begynner å rett og slett si fra at nå er det, nå begynner vi å nærme oss ikke akseptabel oppførsel. Så
det siste, det R-en i ANKAR altså, som vi kom til nå. Og når vi har gjort alle disse steppene, da kommer vi til endring. Forhåpentligvis der var det en slide som var borte, men der skal det stå endring. Nå har vi oppnådd en endring, og den varig. Det det vi ute etter. Fordi da får vi de gevinstene vi snakket om tidligere i prosjektet enn at det viser helt. Så det var en liten spakebit på endringsledelse og ANKAR, og dette snakker vi veldig gjerne mye mer om.